Dette er Trym, som Geir skal få lov til å ri på sin første ridetime. Og Trym er en fjording, og fjordingene, det er jo selvfølgelig en norsk rase. Og de er veldig mye brukt i rideskolene, fordi at de er rolige og stødige, og har et utrolig fint lynne, og er fantastiske hester. Så det, han skal få en bra start. Nå svaler jeg da på for Geir. Han skal få slippe dette akkurat som det er første ridetime. Men til vanligvis så har man jo en liten innføring i hvordan man legger på salet og gjør sånne ting. Men det får dere på en annen film. Og hvis det er noe du lurer på, så skriv inn spørsmål under her. Nå er de klare bak her til sin første ridetime. Og Geir, vet jeg, kanskje er litt grann spent på hvordan dette kommer til å gå. Klar, Geir? Supernervøs. Dæven, jeg nervøs. Dette er helt, nå er jeg helt på bærtur. Har du gjort det her før du, eller? Ja. Har du det? Ja. Det er første gangen min. Jeg er sånn ordentlig nervøs ennå. Skjelver. Så det, vet du hva, det går bra. Gjør det? Ja, jeg ser på deg, ja. Ok? Ja. Ja. Hvordan føles det nå, Geir? Jeg er litt veldig nervøs. Ja. Du får komme deg på, da. Ja. Men jeg så bare disse pedalene, eller så er det greiene jeg har beina igjen i. De er jo helt litt høyt opp for min del. Pedalene. Ja, hva heter det? Sykkelspråket. Sykkelspråket. Stigbøyler heter de på hestespråket. Ja. Ja. Det tror jeg. En sånn tommelfingerregel er at de skal passe i armhulen. Ja, ok. Så jeg tar de ned ganske mange til deg, tenker jeg. Jeg har sett sånn cowboyfilmer og sånn. De bare hopper jo opp også. Det, jeg vet ikke om vi skal lære det i dag, men... Ok, da holder jeg hesten på deg. Ja. Bare sjekke at salen er stram. Gå og ta et par hull til seg da. Tar du en hånd her og en hånd der. Ok. Sånn. Og så får du venstre foten din i stivbøylen. Aha. Så svinger høyre benet ditt opp bak salen. Okay. Sats betyr det på norsk. Ja, ok. Det er ikke helt likt de to der da. Hvor er håndtaket igjen da? Skal jeg holde her hele tiden, eller? Nei. Du får tøyene her. Ja. Du skal vende hånden din om. Sånn. Og sånn. Sånn at du har tellen går ut mellom ringfingeren og lillefingeren din. Ok, så sørger du for at du får stivbjellen helt under tærne, under tåballen her. Ja, nå går det dyra. Når han går, så tar du litt i begge teller, og så klemmer du litt med knærne. Ok, og når du skal ha ham til å gå igjen, så skal du bare klemme litt med bena. Ja, jeg kliper jo så litt galt nå at jeg blir fine nå, at den bare følger deg, så jeg slipper, ja. Slipper å gjøre noen ting. Han er flink, og så går du igjen. Han snurrer ikke rundt deg setet her, da. Bra, spenn stopper du en gang, så gir du plass. Det er litt sånn flaut at hele rideskolen må vente på at de skal få plass, da. Sorry, folkens. Er det bare meg? Jeg føler at jeg står litt på tvers av alle andre her, da. Ok, da kan dere komme frem i skritt, og da trykker dere litt på bena, sånn at hestene går frem. Hvis du ikke hører, så må du sparke litt ekstra til. Er det lov å gå forbi? Nei, du må holde plassen din. Okay. Køkjøring. Han tar litt ånds med arbeid. Ja. Du får sparke litt på igjen, Geir, så du faller følge med hesten foran. Det er egentlig ganske, det er ganske morsomt, egentlig. Det er, jeg får en, litt sånn mestringsfølelse når du får han, dyre, hesten til å gå. Det er litt kult, altså. Ok, nå skal dere prøve å lære litt lettridning. For når dere skal trave etterpå, så må dere reise dere opp og ned i salen i takt med hestens bevegelser. For et syn. Det her er jo... Jeg har ingen takt, kjenner jeg. Ok. Bare litt grann høyere opp i salen, Geir, så du får rumpa løftet litt, litt mer opp fra salen. Ja, bra. Litt der, Geir. Det er bra. Og så opp, ned, opp, ned. Jeg må holde meg fast der, du må ha lov til. Jeg synes det er pedalene går i alle retninger. Det var litt vanskeligere. Her er det en eller annen takt som man skal finne. Og den ser jeg at alle andre har funnet, og det har ikke jeg. Ok, veldig bra dere. Dere har vært kjempeflinke. Nå skal vi bare skritte av hestene. Så kan dere gi hestene helt lange tøyler, sånn at dere holder helt ytterst på spennen. Det er jo kaldt og sånne ting, men jeg kjenner at varmen
kryper på her, så jeg skjønner at det er en sport. Annegren, en ting. Fordi det tror jeg faktisk en del lurer på. Må man være medlem av en rideklubb for å bli med på ridetimet? Det er ikke nødvendig. Nei. Man trenger ikke melde seg inn i klubben før man begynner til ridning. Først begynner man til ridning, og så kan man, hvis man har lyst, bli med på klubben, eller bli medlem av klubben, hvis det er mange rideklubber har noen ekstra arrangementer man kan være med på når man skal ut og starte stevner og sånne ting, så skal man være medlem av en rideklubb. Ja. Før vi går inn med hesten i stallen, så skal vi ta stivbøllene opp, så ikke de hekter seg fast. Det er ikke helt sånn vi gjør det, Geir. Men hvis du... Det du gjør er at du holder i den, okay. Tar du bøllen helt opp, og så gjennom. Da har altså Geir vært på sin første ridetime. Hvordan gikk det? Det startet fint, lett, eller sånn at jeg forstod hvordan jeg skulle gjøre det. Og så synes jeg det ble litt mer sånn avansert underveis. Ja. Men det var faktisk mye mer moro enn jeg hadde trodd. Det skal jeg være ærlig å si, altså. Ja. Tusen takk, Anniken, for at vi fikk komme med Hest 360 til å prøve å være med på den første ridetimen. Ja, her på Stalleide. Veldig gøy. Tusen takk. Så følg med på de videre videoene, og kommenter gjerne under her hvis du har noen spørsmål, eller noen filmer vi skal lage, eller noen tema du har lyst til å se.